Vi hører så mye om passord, men jeg tenker, hvorfor er det så viktig, Tom? Ja, det er det mange som tydeligvis ikke helt har innsett, tror jeg, fordi at passord er jo vår ID, det som gjør at maskinen vet at vi er oss. Vi kan tenke på det som en slags hemmelighet som vi og maskinen har felles, eller vi og tjenestene har felles. Og det eneste som sikrer oss her i verden mot at noen andre kan være oss, det er jo dette passordet, eller denne hemmeligheten. For det er jo ikke sånn at maskinene kjenner oss igjen på utseende eller på måten vi snakker eller skriver, sånn som mennesker gjør, men det er kun denne lille ID-en. Og derfor er det så viktig å sikre dette passordet, fordi hvis noen får tilgang til vårt passord, så vil det kunne være oss i alle tjenester. Det vil kunne hente ut meldingene våre på Facebook, det vi har skrevet, de kunne se hva vi har sendt til andre, og de kan også gjøre ting, de kan sende ting som oss. Tenk hvis noen får tilgang til e-postpassordet vårt, da kan de gå inn og se alle e-poster vi har fått som ikke har slettet, og alle e-poster vi har sendt som ikke har slettet. Og det er kun, som sagt, dette passordet som sikrer at noen ikke kan være oss i systemene. Og det er kanskje spesielt viktig blitt nå i den senere tid, når tjenestene inneholder så mye informasjon om oss. Tenk bare på denne nye GDPR-lovgivningen, som krever at vi skal kunne vite hva tjenesten vet om oss. Derfor er alle store tjenester i dag er jo pålagt at når vi logger inn i tjenesten, så kan vi kunne se alt de vet om oss. Og dette er jo egentlig en bra ting, helt til det kommer til datasikkerhet. Fordi at det eneste som sikrer at ingen andre kan se alt om oss da, som tjenesten vet, det er jo dette passordet. Og tenk dere for eksempel i Google. Google samler ekstremt mye data om oss. Og vi kan jo for eksempel se her at Google vet hvor vi har vært til enhver tid, så lenge vi har en Google-enhet med oss. Jeg har en Android-telefon, og derfor kan jeg gå tilbake og se alt Google vet om hvor jeg har vært. For eksempel hvor jeg da var i juli 2017. Og denne informasjonen med hvor jeg har vært den, er det jo kun passordet mitt som sikrer at ingen andre kan logge inn og se. Det samme er med alt vi gjør hos Google, alle søk vi gjør, alle nettsider vi besøker i en Google-nettleser, alle apper vi bruker på en telefon som har en Google-konto. Alt det blir lagret ned hos Google og er tilgjengelig for meg å se. Jeg kan finne ut hva det jeg søkte på for 10 år siden. Og dette her er skummelt hvis noen andre kan komme inn og se. Da kan noen andre se alle Google-søk vi har gjort, alle nettsider vi har besøkt. Og det er antageligvis hos de aller fleste ting der som ikke vi vil at alle skal vite. Samme gjelder jo også Facebook. Der kan vi logge inn og se alt det Facebook vet om oss. Alle meldinger vi har skrevet, alle likes vi har gjort, alle søk vi har gjort i Facebook. Og ikke nok med det, vi kan også se alle sider vi har vært og sett og gjort en like på nettsider ellers, fordi de har en like-knapp som er koblet til Facebook. Når du sier det på den måten, så skjønner jeg jo at dette med passord er viktig. Hva er de vanligste feilene vi vanlige dødelige mennesker gjør når det gjelder passordet? Ja, en av de absolutt vanligste feilene, som er kanskje også den skumleste, det er at vi bruker det samme passordet veldig mange steder. Og det gjør jo at hvis noen får tilgang til passordet ett sted, så har de brått tilgang til alle våre tjenester. Så hvis vi for eksempel bruker det samme passordet i et nyhetsbrev, som det vi gjør på Facebook, så skal det kanskje mye til at noen klarer å få hacka Facebook for å få dette passordet. Men dette nyhetsbrevet, det kan jo være lett å få et passord. Kanskje de lagrer passordet kjempedårlig. Og derfor hvis noen klarer å hacke dette nyhetsbrevet eller den tjenesten bak, så kan jo de plutselig prøve å se om det passordet sammen med e-postadressen passer i Facebook. Og i veldig mange tilfeller vil jo dette treffe og være riktig. Så jo flere tjenester vi bruker det samme passordet i, jo større sannsynlighet er jo for at en av disse tjenestene gjør at passordet vårt kommer på avveie. Og kanskje spesielt kritisk er jo dette når vi bruker vårt arbeidspassord, også til private tjenester som ikke er så farlig med. En annen feil som veldig mange gjør da, utover det å gjenbruke passordene sine, det er at de har veldig enkle passord. Svært mange velger da for eksempel navnet på barn, sammensatt med årstallet barn er født, eller navnet på kjæledyr, sammensatt med et årstall. Og dette er veldig lett å gjette hvis man da kjenner personen. Og det er ikke så mye man trenger å kjenne personen, det er nok å bare kjenne denne type informasjon. Og dette er jo noe av det første noen som vil inn på en konto prøver, det er jo da navn på barn, sammensatt med årstall, navn på kjæledyr, navn på favorittfotballag, og så videre. Så hvis man har disse tingene her, så har man gjort den samme
fremgangsmåten for å lage passord, som det veldig mange andre har gjort, og som er en kjent fremgangsmåte. Dessverre er det også sånn at veldig mange bruker de samme passordene, ikke da personlige, men man har kommet på det samme. Når folk skal lage passord, veldig ofte titter man rundt seg og velger ting man ser, altså navnet på PC-leverandøren din, et eller annet som har med arbeidsplassen å gjøre, ting som er veldig opplagt å velge. Eller kanskje man ser på tastaturet sitt, og så velger man seg et fint mønster på tastaturet som er lett å huske. Dessverre så gjør jo veldig mange andre akkurat det samme. Man velger de samme mønsterne, for alle har jo samme tastaturene. Og det også gjør at det er veldig lett å finne disse passordene. Det sirkulerer dessverre lister på nett med de vanligste passordene som er i bruk, altså hundretusenvis av vanlige passord. Og hvis vi har tenkt noen av de samme tankene som andre gjør, så er jo vårt passord på disse listene, som typisk er noe av det de prøver, disse som skal komme inn. En annen fare er jo å dele passord med andre. Og det tenker vi at det gjør vi aldri. Men det viser seg jo at veldig mange gjør det. Man deler det ofte med kjente. Man deler det kanskje med kolleger på arbeidsplassen som skal inn i et eller annet system en dag vi er syk. Eller kanskje vi også deler passord til andre tjenester som ikke er så sensitive med andre, altså for eksempel en Netflix-konto eller en Spotify-konto, men så er det samme passord som er brukt der, som også i de kritiske tjenestene. Og det bør vi tenke nøye etter. Og kanskje den siste faren som vi kommer også tilbake til når vi skal snakke om fysisk sikring, men det er å velge «husk meg» i nettlesere. Det er en veldig bra ting for å kunne huske passord som gjør at vi kan ha kanskje unike passord overalt. Men hvis vi velger «husk meg» i nettleseren og lagre passord i nettleseren, så alt man trenger er jo tilgang til nettleseren før man kan være innlogget som i alle kontoer den brukeren har. Og det skal ikke så mye til at noen klarer å stjæle en mobiltelefon eller en PC, eller bruke en PC mens vi har gått fra litt, og da egentlig ikke trenger å vite passordet vårt. De kan bare åpne nettleseren, skrive navnet på tjenesten, og da være ferdig innlogget. Du snakket om å hacke tjenester, men hvor sannsynlig er det at noen andre får tak i passordet mitt? Ja, det virker jo veldig usannsynlig at store tjenester skulle bli hacka eller passord skulle komme på avveie. Dessverre så ser vi at dette skjer stadig vekk med store kjente tjenester. Altså typisk kan vi nevne Adobe, vi kan nevne LinkedIn, altså tjenester som mange mennesker bruker, som har klart å lekke ut alle passordene til brukerne sine. Og det er skummelt, fordi når disse passordene da sirkulerer på nett, så kan man ganske enkelt i en del tjenester søke opp e-postadresser og få vite hvilke passord er det disse personene vanligvis bruker. En annen ting som gjør at folk tror at det skal være vanskelig å gjette passord, det er jo ofte beskyttelsen av hvor mange ganger man kan forsøke et passord. Og man tenker at ja, men du får ikke lov til å prøve med en 10 ganger, så hvis jeg har et passord som ikke er blant de 10 vanligste, så er det trygt. Dessverre så er det jo sånn at når noen hacker en tjeneste, så får du ut disse lagrede passordlistene, som gjør at de som skal hente passordene ikke trenger å gå gjennom det vanlige innloggingsskjema. De bare får tilgang til selve basen med passord. Noen ganger er denne kryptert, sånn som vi sier at den er sikret og uleselig, men denne krypteringen kan de da lett knekke når de får hentet ut listene og kan sitte og dekryptere eller knekke den beskyttelsen hos seg selv. Så det er ganske viktig å være klar over, og man skal kanskje være nøye med å sjekke mye av disse tjenestene og lekkasjene. Det finnes en veldig bra nettside som heter Have I Been Pwned, som man kan gå inn på og se om sin e-postadresse er blant passordlekkasjene som har vært skjedd i senere tid. Man skal være veldig forsiktig med denne type tjenester, aldri oppgi passordet sitt for å sjekke om dette har blitt lekka, men akkurat denne nettsiden er ansett å være trygg der man kan sjekke sin e-postadresse. Og bare for å vise det også, det finnes jo ekstremt mange nettsider som åpent legger ut alle disse lekkasjene. Så her kan man finne da alle passord, alle brukere som har vært med i de store lekkasjene, og dette ligger da på nett for hvem som helst å gå inn og se på. Ja, ut fra det du sier nå, Tom, så blir jeg virkelig urolig. Jeg har jo bare oser av dårlig samvittighet på enkelte av mine prosedyrer for passord, skjønner jeg. Men hva er et godt passord da? Ja, det verserer jo fryktelig mange ideer om hva et godt passord er, og veldig mange systemer tvinger oss jo for eksempel til å ha 8 tegn og tall og spesialtegn. Det viser seg jo at det ikke nødvendigvis blir så gode passord for det, fordi veldig mange mennesker velger da akkurat 8 tegn,
og velger da å sette to tall til slutt, for det var det som var kravet, og de kommer nesten alltid til slutt, og de tallene er som regel da et årstall, eller noe som har en personlig kobling. De setter ett spesialtegn først, og det er som regel da er lik og utropstegn og spørsmålstegn, som begrenser det ganske mye, så det er ikke sikkert at disse reglene sikrer gode passord. Det som gjør et passord bra, det er jo at det er vanskelig å gjette det, så et passord bør absolutt aldri inneholde noe som helst personlig informasjon. Det er en av de store reglene man bør følge. I tillegg bør det være sånn at det ikke går noe å gjette det ut fra vanlige passord, som jeg nevnte tidligere, så man skal ikke velge vanlige ord og uttrykk som er sannsynlig at andre også har som passord. Og det er ganske mange som er i disse listene, for eksempel filmkarakterer og så videre, så det er dumt å velge ord egentlig. Det man skal ha et passord som er veldig tilfeldig satt sammen av tegn, men det kan bli veldig vanskelig å huske, så et nyere passordtips som veldig mange nå bruker er å sette sammen tilfeldige ord. Det gjør at man kan lett danne seg et mentalt bilde av hva passordet er, for eksempel rosa elefanter spiser bananer. Lett å huske, men er fryktelig vanskelig å knekke det passordet, for da må man klare å finne den kombinasjonen av intetsigende ord. Så hvis man klarer å sette sammen en 3-4 ord, som er helt usannsynlig egentlig å sette sammen, så har man et veldig godt passord. Jeg lærte en gang at man skulle lage en setning, og ta den første bokstaven i hver setning. Er det et godt tips? Det er jo også et godt tips, men det gjør det jo mye mer komplisert når man skal skrive inn passordet sitt, for da må man sitte og tenke etter setningen, ordet, store og små bokstaver. Og i praksis er faktisk dette å sette sammen, ja, la oss si 4 ord, men minimum 3 i hvert fall, er et vel så godt, godt tips for å lage et godt passord. Men man velger selvsagt selv, om man vil ta da første bokstav av hvert ord i en kjent sang eller en setning man kommer på, også veldig gode passord, men det gjør det jo lettere å glemme de, og lettere å skrive de feil, og man må tenke mer hver gang, som gjør at folk går bort fra den tanken. Men hvordan kan jeg gå fram for å få et unikt passord? Ja, det er også en av de tingene som mange tror jeg er gal når jeg sier at man skal ha unike passord på alle nettsider. Og det er en viktig ting, at vi må ha unike passord, men det sier jo ikke at de skal være helt forskjellige på alle nettsider. Det går an å lage et passord som man har som en litt slags standard, og så gjør en liten endring på det fra side til side. Så for eksempel kan man ta noen tegn fra navnet på tjenesten og sette inn på strategiske posisjoner i passordet sitt. Så la oss si at vi hadde rosa elefanten spiser bananer. Da kan vi for eksempel ta andre tegn fra tjenesten og sette først, og første tegn og sette sist, for eksempel, og da få i Facebook, få en A først og en F til slutt. Hvis man gjør det på alle tjenestene, så har man da fått unike passord. Det er ikke like sikkert som å ha helt unike passord, men det gjør det mulig å huske. Og det er jo det viktigste, at folk følger disse rådene, enn at de tenker at dette er umulig å gjennomføre. Jeg har noen sånn folkesnakk om passord, så jeg lurer på om dette stemmer. Er det vanskeligere å hacke et passord jo flere tegn det inneholder? Det er det jo i utgangspunktet, så lenge det er noen som sitter og prøver seg fram med tegn. Så har du 2 tegn, så er det veldig lett å prøve alle kombinasjoner. Det tar veldig kort tid. Har man 8 tegn, så tar det veldig lang tid å prøve alle de kombinasjonene. Og det samme gjelder med antall ord, da. Har man 1 ord, så er det lett å teste alle ord i ordlista. Har man 2 ord, så må man prøve alle kombinasjoner av alle ordene i ordlista, og det blir fort veldig mange kombinasjoner. Og har man 3 ord, da, så må man prøve alle kombinasjonene av de 3 ordene for alle ord i ordlista. Og derfor blir det så sikkert når man har lengre passord. En annen ting jeg har hørt er at det er lurt å bruke norske tegn. Har det noe for seg? Ja, ofte så er det sånn at disse som prøver å knekke passord, tester først med det engelske alfabetet. Og ofte er disse ordlistene bygd opp rundt det engelske alfabetet. Så det kan være et bra sikkerhetstips å ha også norske tegn i passordet sitt. Men nå er det nok kanskje ikke dette som er den største faren lenger, at noen sitter og såkalt brute-forcer eller tester alle kombinasjoner. Har man et brukbart langt passord, så er det langt mer sannsynlig at noen klarer å gjette det ut fra personlige ting. Så det er det man kanskje bør være mest skeptisk til. Da sier vi tusen takk til Tom for tips om passord, og det er kanskje flere enn meg som nå går rett ut og bytter flere av passordene sine.